Ja, da skal vi inn og redigere på videoen. Det er jo litt av kjernen med videoredigering. Fjerne scener og legge til scener. Så vi kan jo spille av først nå, så kan vi bare se litt. Er det noe som jeg vil endre litt på? Så ser jeg akkurat. Flytter på spillhodet, så ser jeg her at det er et lite område her der den vitaminbjørnboksen er litt uklar. Og jeg ser det hvis jeg spiller av, så blir det litt sånn blurry. Så det vil jeg faktisk fjerne. Og det du gjør da, det er at du finner, bruker spillhodet. Her er det viktig å ha zoom max inn, sånn at du er nøyaktig. Og så finner du da ut hvor er det den kommer inn. Så den kommer inn der. Du vil se at jeg går da litt tilbake. Rett før der. Så går jeg inn på Video Tools og Edit. Og så har vi noe som heter Split. Så jeg splitter her. Da ser du nå har jeg fått delt filmen opp i to. Så flytter jeg spillehodet til, det er bare en bitteliten del, men her slutter det. Så jeg flytter spillehodet da til ett skritt lenger fram. Der. Så splitter jeg igjen, og da har jeg da 1, 2, 3 filmer, eller det klipp. Så nå kan jeg klikke på den, og så kan jeg slette den biten. Og så kan jeg spille av, og så ser jeg da hvordan det ser ut. Ja, da ble den der uklare biten borte. Så kan det tenke seg at du vil faktisk legge til en tekst mellom to klipp. Og det er akkurat som du legger til en title. Så klikk på Home. Klikk på Title. Og da ser du den legger seg da imellom. Så her skal vi da ha en pause. Og her kan vi inn og redigere på det meste. Standard her er jo at den er på 7 sekunder. Så jeg tar ned på 1 sekund, ja. Sånn. Og så kan jeg spille av. Bare se hvordan det ser ut. Ja, kort og greit. Deretter så skal jeg ta og legge til videoeffekt. Så hvis jeg nå har en videoeffekt på det klippet her, så klikker jeg på den. Og så har jeg da noe som heter Visual Effects. Og de ligger da her. Så her kan jeg da velge hvordan den da, hvilken effekt jeg skal bruke. Og her har jeg da masse å ta av. Jeg merkte at der kom det et type ikon her oppe nå. Det betyr at nå er det en effekt på det klippet her. Jeg kan også ha flere effekter oppå hverandre. Da kan jeg klikke her. Og så velger jeg fra lista. Da kan jeg legge de til her. Så hvis jeg spiller av her nå, så vil den da se sånn ut. Hvis det her ble litt mye effekt på hele klippet her, så kan jeg da velge for eksempel et lite område. Hvis jeg nå angrer et par hardt nå, der. Og så spiller jeg av.
så ser jeg at der den snurrer, så vil jeg ha en effekt. Og da kan jeg bare flytte spillehodet, så ser jeg da der, så kan jeg gå inn på Video Tools, og så kan jeg splitte den opp, og så legger jeg da den effekten akkurat på det klippet der, splitter igjen, sånn. Så hvis jeg, ja, så nå kan jeg legge en effekt her nå, Visual Effects. Der kan vi ha litt sånn blurry greier på den, for eksempel. Hvis jeg spiller her nå, så ser den sånn ut. Nei. Så skal vi ta og legge til video overganger. Og det er da en type overgang fra det klippet til det klippet, eller fra den til den. Da må vi gå inn på animations, og da har vi, holder musepekeren over, og hvordan den da skal se ut, den overgangen. Her har du mange muligheter, så jeg kan velge. Jeg velger den. Her kan du også velge apply to all, det vil si at alle vil nå få den overgangen. Legg merke til at her har vi også noe som heter duration, altså hvor lang skal den overgangen vare. Så hvis jeg nå drar tilbake her nå, og spiller av, så ser du da, det var så lang tid den brukte. Så jeg kan jo nå gå inn på duration, og så kan jeg for eksempel korte ned den til det. Her ser jeg da tegn, symbol på at det her er en overgang. Det kan du nå spille av. Ja. Kan jeg velge den effekten her også da. Og velge samme varighet. Å spille av, og se hvordan det da ser ut. Det er ikke superbra, men det er i hvert fall hvordan i prinsippet det fungerer.